bit better. A little bit better. Og hun rekker det. Hei dere. Hei, hei. Ok, hva skjer nå? Vi er på vei til skolen. Ja. Og det er hvor lenge igjen av skolen? Det er 18. Nei, 17. Nei, 18. Vet du hva? Er det 18? Jeg tror med minus vitnemålsdagen og helgen, så er det tre dager, så er det 10. To uker, liksom. Ja, å, herregud. Det er to uker igjen av videregående. What? Eller teknisk sett så er skolen over unntatt eksamen. Det er bare liksom eksamene igjen, ja. Sånn teknisk sett. Bare at vi er så flinke som drar på skoletiden, ja. Da. Det er nettopp det. Så vi har begge sovet veldig lite hver natt denne uken. Ja, jeg sov 5 timer i natt. Jeg fikk en videoidé klokken 2 på natten, så jeg måtte skrive ned alt det jeg ville gjøre med den videoen. Vi lever livet da. Jeg er YouTuber da. Ja, så sant. Med skole og hele pakka. Så ja, og det har vært mye stress, fordi låten min har ikke kommet ut på Spotify som planlagt. Den har kommet ut på Apple Music og Google Play og bla bla, men den har ikke kommet ut akkurat sånn. Der hvor jeg i hvert fall hører musikk. Så det har vært litt irriterende, og det har vært mye stress med det. Men livet går videre. Og det er sånn, hvor mange grader er det? Nesten 30. Ikke nå. Ikke akkurat nå, men om dagen. Og vi går i deilig sommerklær og helpakka. Ok, vi snakkes! Penge kan ikke kjøpe meg. Penger ute på Spotify nå. Nå ser jeg veldig brun ut. Ja, jeg også. Ok, hva skjer nå? Klær, ok. Ok. Går det sånn? Går det? Går det? Det går! Er det ute? Det er ute! Om jeg lasten er offline? Ja! Det er på Bea sin Spotify playlist. Det er Bea sin playlist. Jeg skal spise pizza. Pizza og låt, det kan ikke bli bedre liv. Skal du ha en tungekrøll? Nei. Oi. Ok, hva? Hva skjer, Tina? Tina, hva skjer? Hva er det ut på oss og spørte om mobilen? Takk for oppgjøres, men nå er det sånn. Hva synes du om denne saken, Bea? Jeg er så stolt, liksom, det her er på der. Hvem snakker du med? Jeg snakker med disse, ja, produsenten og distributøren og alt. Altså, å, jeg er så takknemlig for at det er så mange som måtte hjelpe meg med å få drømmen til å gå og fylle seg. Det er liksom på skolen, dette er normal lunsjtid. Vi snur skjermen. This is where all of it started. Så det her er bare begynnelsen. Guys, just stay tuned. Jeg mente egentlig for sangen da. Hvor den startet, tror jeg. Begge deler. Men dere må huske å følge artistprofilen hvis dere vil være stay tuned for mer musikk. Ja, og så hører låten. It's tired of watching you in that hall, knowing I don't know who you are, and you don't know who I am, who I am. I know it's just a crush. Every time I see you, I feel this rush. I just want you to be my man, be my man. I pictured you 1,000 times. You're always on my mind. Don't know what to say. But I'ma start with hey man, I wanna know your name now. Og her vår veldig flinke YouTube-venninne Sina Mandela kjøpt et låt! Yay! What the fuck? Hvem får låt til det, liksom? Nei, hun da, ja, det var veldig bra. Oh, yeah.
masse til deg, Tina. Dette her er dødskult. Alle må gå og høre på den, og nei, kjempespennende, så gratulerer! Jeg er litt svanskjøring, bli meg med, bli meg med. I've been to 2,000 times, you're always on my mind. Don't know what to say, but I'ma start with, hey babe, I wanna know your name. So the girls are not the same, my name is Amelia, what is your name? Ok dere, jeg har ikke ord for den støtten jeg har fått. Jeg er så takknemlig, ok. Jeg er så heldig og så takknemlig for de utrolig, utrolig fantastiske menneskene jeg har rundt meg. Der er det et insekt. Vennene mine har støttet meg så utrolig lenge og har hatt tro på meg. Familien min har, altså, de, når vi sitter i bilen, så tar de musikken på full guffe. De har alltid vært litt sånn usikre på dette med musikkarriere og liksom, men da låten kom i boks, så var de var helt med. Tusen takk til Stealth Music for å ha tro på meg. Det insektet her nå kommer bare nærmere og nærmere. Tusen takk til Ketil og Jens og Ida og bare hele Stealth Music og alle dere som har bare hjulpet meg. Og er det noe som jeg bare må gi så utrolig stor creds til, så er det YouTube Norge. Fy, så mye støtte der å gi hverandre der. YouTubere er virkelig, altså seriøst, nå er det insekter nesten på meg. YouTubere, jeg føler at norske YouTubere er så flinke til å støtte hverandre, og jeg kan ikke tro det støtten jeg har fått fra flere av YouTuberne. Det betyr så utrolig, utrolig mye. Bare at de snapper, at de danser til låten, eller hører på den, eller ber folk om å sjekke den ut. Altså, alt jeg blir så glad. Og ikke minst, tusen takk til dere. Tweetsene deres, snappene deres, kommentarene på Instagram. Altså, jeg har ikke ord. Jeg er så takknemlig. Dette er en barndomsdrøm som kommer å fylle seg. Og jeg kan ikke vente med å gi ut låt nummer to, og alt som er i vente. Dette er bare begynnelsen. Husk å følge artistprofilen min på Spotify hvis du vil ha varsel når det kommer ut ny musikk. Det kommer også en lyrics-video. Jeg har et intervju med Julia Bladi. Jeg vil legge alle nødvendige linker i infoboksen. Tusen takk for all støtten. Dette betyr så utrolig, utrolig mye. Jeg kan ikke beskrive hvor takknemlig jeg er. Tusen takk. Og tusen takk for at dere er så gode at jeg til og med velger å sitte her med dette insektet. Får du det høyere? Dere matcher jo! Hva søren? Ja, men jeg hender ikke det. Åja! Du! Støt! Og så kommer jeg midt i speil her. Vi skal liksom være bakgrunnsdansere dine. Det er her det er da. Og hvis jeg går inn med iPad og kamera. So I know what to do. Don't know what to say. Er ikke det ikke nå? Oi, bare sitte på her. I wanna get closer to you. Ja da, det var dagens. Dere får se mer av dette i leiligheten, for å si det sånn. Nå skal vi slå på ovnen, for vi skal smelte smør. I'm not gonna pretend anymore. Oi! Så test ut mikrofonen. Nei, mikrofonen. Komfyren. Mikrofon! Be better. Første gang jeg bruker komfyr, folkens. Oh, nice. Nå håper jeg ikke de over oss tror det er noe som pågår her nede. Komfyr excitement. Oh, work on that better, girl. A little bit better. Ja. Ikke åpne den her. Hva slags lokk er det her for noe? Enkelt å åpne.
Bare snu. Og så bare dra den opp. Oi. Wow, fancy. Ja da. Ja da. Superkokkene. Du er forsiktig med den som er oppi der, fordi den har vært der ganske lenge. Hæ? Den ene vaffelen som er inni der oh, ja. Nå. Hei. Sangen din er superbra. Herregud, dritbra sangen. Jeg fant det. Whopper på Burger King på grunn av de sorte. Hva? Går det ett med hjerne liksom? Hva er det her? Jeg glemte å ta ut stikkontakten. Jeg var sånn, ok, det er litt til. Vi må bare ta det siste. Det er så deg, Tina. Men du som er så glad i brente vafler, Tina. Ja, skal jeg spise den? Hæ, men jeg tok den til. Vi lager en ny YouTube-challenge. Eating Black Waffle Challenge. Oh! Det lukter så ekkelt. Se som sjokolade. Ja, vi må dyppe ut. Kan ikke vi si det til Katja? Du, vi tok med sjokolade, du ja, burde smake. Ja, men det lukter jo svitt da. Nei, la oss bare sette den. Nei, vi må ikke vite at vi spiste vafler. Hallo? Hei, hei! Hei. Var det gøy på kino? Faktisk, den var så fin. Hva heter den? Et helt annet år. Vi prøvde sånne her vafler med sånn der. Trekk sånn, det er skikkelig rart, for det er ellers sånn sjokolade. Hæ? Men det er sånn, du må smake det, ok? Det er skikkelig rart, for det er liksom at du putter i farge. Å, det er sjokosjø! Nei, det er sjokosjø! Ja, altså. Hva sa du? Det er sjokosjø! Det er Tina som gjør det der. Tina, hva er den der? Ja, B løpte så gale og sånn på kuren. Men det er jævlig. Det var seriøst 2 minutter før du kom. Åh, tror jeg kan hele sangen. Ok, som dere kan se her, så er Nelly her. Og så er Katja her. Og så er Bea her. Hvem ble du inspirert av når du lagde sangen? Dere kan sjekke intervjuet med Julia-bladet. Så snakker jeg om det. Ok, på 3, 2, 1, så bare rage oss sammen. 1, 2... Kom an, vi faen! Wow. Klikker hele tiden, sier du ikke. Oi, alle klikker. You guys are so excited! I wanna get closer to ya. I wanna get to know ya a little bit better. A little bit better.